Vær så god, Thomas. Det er din haug. Og det her er min. Og så skal vi bære Håkon Håkonsson. Den her var jo stram og fin, da. Men han er ikke større, eller? Skal jeg hjelpe deg på? Jeg trodde det skulle være en sånn liten macho-øvelse. Vi er litt sånn blie birkebærer, vi. Vi er veldig morske. Ja, vi er foreløpig blie. I 12.05 trosset de to barske birkebeinerne, Torstein Skjevla og Skjervald Skrukka, frykt og styggevær for å redde livet til kongssønnen Håkon Håkonsson. Den strabasiøse ferden gikk over vinterfjellet fra Lillehammer til Rena og var på hele 54 kilometer. Hvert år går tusenvis av nordmenn birkebeinerrennet, og nå var det vår tur. Dette går jo strålende, dette, Thomas. Ja, et par timer så ser vi ned mot Rena, tenker jeg. Ja. Har vi gått 100 meter og fortsatt med godt mot. Det er ikke det glir. Ja, dæven det glir, Eger. Det er snart sånn Håkon skulle hatt noe pupp, eller? Hvordan løser vi det? Oi, oi, oi. Holder vi tempoet her, så går det bra. Ja. Oi, oi, oi. Jeg får bare mer og mer tru for hver meter. Man må ikke begynne å le, Bjørn. Men jeg tror jeg åpnet for hardt. Jeg tror det. Ja, nå er det kladdigt føre under venstre siden til Rønneberg. Herregud, dette kommer til å ta lang tid til Rena. Nå er det én med gling, og én med kladd. Skal vi helt ned med kameraet, se her. Jeg kladder for det. Det er jo 20 cm luft under typen av siden der. Nå på toppen, nå! Nå er det ikke med Birken, nå er det Birken på originalutstyr. Da blir det jo gøy. Hvorfor laget de så tjukk kjapp, da? Det er et godt spørsmål. Skulle ikke kule han litt på diameteren? Det er jo veldig ivrig. Det var kanskje litt sterkere og tøffere enn oss også, Harald. Det er vondt å innrømme, men jeg tror du har rett. Jeg er sliten. Ja. Jeg begynner faktisk å angre litt. Men det er én positiv ting her, og det er at Oddbjørn og Thomas har den bakken foran seg. Lykke til. Vi går. Ja, ja, ja. Det er i motbakke det går oppover. Ser vi innover? Nei, det gjør vi. Nei, jeg ser ikke. Jeg trimmer litt ytterligere på. Så litt sånn ut som Petter Northug, min patjen. Litt sånn ustørre. Ja. Oh, nå ser det som det snør skikkelig på midtfjellet. Ja, det gjør det for meg. Det hadde vært helt topp. Akkurat nå, Oddbjørn, ja. Så skjønner jeg ikke hva vi holder på med. Akkurat nå skjønner jeg ikke vitsen. Nei, det er du, så. Du som styrer dette. Jeg ler av Oddvar Brå. Jeg ler av Oddvar Brå. Han begynte å syte, for han gikk med én stav liksom, i hvor lenge var det? 10 sekunder. Prøv dette her, Oddvar. Ta meg 5,4 mil. Å, litt sånn. Hva er det? Jeg kommer jo aldri opp igjen. Dette er det nye nå. Kommer til å se mer av de gode neste år i Vancouver. Det blåste opp litt. Det er så vondt under beina. Ja, nå går det på siste varsel her. Nå har vi vært ute i 8 timer. 7 effektive, faktisk. Ja. Nå sa han 84. Vi koser oss litt. Ja, dette er god. Jeg tror Thomas har helt sånn passe humør over det fjellet. Så de har vel ikke kommet ut denne gang. Faen, det er langt, altså. 1800 tar så lang tid. Det er jo en gammel. Helvete! Faen, så lang tid det tar. Ah, nå må jeg få til litt vann her. Nå er jeg blid igjen. 18 er jo ingenting.
jævla gøy alt. Så gøy alt det. At du går på tur. Faen, altså. Jeg begynte i TV-bransjen for å intervjue folk, jeg. Det er faen meg på vidda. Så det går til i morgen, da, liksom. Er det gøy? Er det gøy for dere å se på? At jeg går her hele natta gjennom? Jeg skjønner at det her er gøy. Det var så jævlig kjedelig for meg. Faen! Ta på den buksa her, da. De som sier at dette er en naturopplevelse, kan putte den opplevelsen langt opp. Det er i vekt. Ja, la jeg på ski. Så ærlig skal jeg være. Nå er det bare å legge på feit musikk og slow motion. Det går jo allerede i slow motion. Det er sant. Kom igjen nå! Kom igjen! Nei, jeg er møkka lei, altså. Thomas Alsgaard, det har vært en ære. Lige så. Fantastisk. Så herlig. Å, herregud. Birken, originalutstyr. God jul. Å, damn. Det er ingen som slår dette her. Nei, vet du hva? Nei, det kan ikke stemme. Det kan ikke stemme. Er vi halvveis nå, liksom? Fram i morgen? Da har jeg bommet med en mil. Skjønner ikke at jeg tok meg igjen. 6 timer til? Jeg gidder ikke, altså. Det er ikke verdt det. Jeg bruker 6 timer til for å tape. Totalt uresomt for meg. Jeg har ikke noen motivasjon for liksom å... Nå har jeg gått Birken og sånt. Jeg klarer meg uten, altså. Det går fint. Det blir en dryg tur. Thomas, han biter tenna ihop. Au, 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 au. Fy faen, det her har vært en prøvelse. Fantastisk! Oi, oi, oi. Oddbjørn Elgemuseet, jeg elsker deg! Thomas Lindberg, jeg elsker deg! Fy faen! Tusen takk for hjelpen. Oi, oi, oi. Ja, men det var bra. 5,4 mil. Nummer? Jeg er veldig fornøyd med det. Jeg må jo kjøre på Sjurs sjøsjø. Sjurs sjøsjø, det var jo kjøpt 3,5 kilo.